ikke de små på. Det florerer av dameforeninger eller klubber på Haugalandet. Den som du skal få innblikk i nå, tør jeg påstå er blant de freskere, selv om medlemmene begynner å bli godt voksne. I kveld er det samling på Solheim i Skjold, der Rigmor sørger for at alt er på stell til fire av venninnene hennes kommer. Godt at veggene var tette for før. Sånn, nå må vi være her snart. Skal vi se. Her tjeler vi for vi har fått sprøyter, så alt under kontroll. Velkommen. Tusen takk for invitasjonen. Vi gleder oss. Vi har vel ikke lov til å klemme henne? Jo, vi har vaksine. Antibakken står her. Velkommen. Dette var kjekt. Antibakken. Ja, dette var altså så kjekt. Og at det passer for oss alle, det er ikke annet dessverre, Karen. Men det gjør ingenting. Takk for invitasjonen. Jo, dette var altså så kjekt. Ja. Dette var så kjekt. Velkommen. Vi har gledet oss skikkelig, altså. Jeg har en overraskelse til dere, Roger. Oh. Men først så skal vi ha skjenke meg litt i gassen og slå oss litt ned etter turen. Så gøy! Ja. Svein! Rigmor, du har det så herlig! Ja, det er så kjekt. Ja. Det er så kjekt. Det er så kjekt å være hos deg. Kjekt å samle med dere. Her står glassene. Svein, vil du være så snill og skjenke glassene til oss? Ja. Dette kan du. Ja. Ja, det er som James. Det er du så utkjempe, Rigmor. Det er det verste. Ja, vel. Og så er vi å glede oss. Ja, herlig å slenge. Det er jo helt fantastisk. Ja, det er kjekt, ja. Ja, da. Jeg tar det så det faller seg en gang. Tusen takk. Det var noe nydelige glasser. Herlighet, altså. Jeg formoder at det ikke er IKEA-glasser. Nei, jeg ville bare ha det konstant. Det er forskjellige typer som har lagt. De var veldig flotte. Ja, så koselig. Asja, du får ikke du med det. Jo, får alt. Asja, hun er sjåfør. Ja, hun er sjåfør, ja. Du har jo ikke lov til å være med reklame, så må du ikke sende. Takk. Nå må vi ta en skål for denne Rigmor, dere. Ja, dette var kjekt at dere kunne komme. Jeg har sett så mange. Kjekt for oss å komme til bondekona, vet du. Se hvordan de ser ut. Det er så kjekt å se dere. Skål. Tusen takk for at dere får komme. Skål for god helse. Alt er så kjekt når vi er her. Alt er kjekt. Ja. Rigmor, du er altså verten her i dag, og du er den som har vært kortest tid med i gjengen, bare et drøyt år, vel? Hva er det det gir deg å være med disse sprudlende damene? Ja, det kan du kalle de. For sprudlende så er de, og de fyller på. Så det er bare helt fantastisk. Berit har jo kjent de veldig mange år siden vi var barn. Og hun kjente Karin, og jeg kjente Karin på grunn av at hun bar meg malerne. Og så ble jeg kjent med Karin. Så hadde hun i bursdagsselskap. Noen sang. Ja, det gjorde du også. Og alle ga av seg selv. Og alle følte seg trygge på hverandre. Det var helt fantastisk. Helt fantastisk. Og nå har vi vært sammen og møtes en gang hos hver. Ja. Og snakke om at de kan kalle seg dronninger. Men den oppvartningen og den oppdekningen, det er bare helt fantastisk. Karin, hva er det dere kaller dere nå igjen? Det var Inger Elise Kolstø som ikke er her i dag. Når hun inviterte oss først, så skrev hun begynnelsen til Karin og dronningene.
Og dette synes vi jo var fantastisk, og Inger Elise, hun er jo sånn dronningfan og kongelig og royalist og det hele. Og etter den tid så har vi et Karin og dronningene. Men jeg må jo si det at det gir meg jo enorm glede, og jeg sier det, når du går for vennen dine og føler en glede inn i deg, da har du det godt. Da har du det godt. Men det begynte egentlig med Ingrid Kvist og Berit og meg, og det var når jeg hadde kreft, så skriver Ingrid til meg at det kanskje vi kan treffes en dag og gå på kafé og solen skinner på oss. Og det var jo Ingrid Kvist i et nøtteskall, solen. Og så tenkte jeg, nei, det skjer aldri. Men så plutselig en dag, skal vi gå ut og spise på ditt og datt på kajen, og det gjorde vi. Og så hadde Berit med seg. Og vet du hva, vi ble bare glad. På et sekund, så hadde vi kjemien alle tre. Berit og Ingrid var jo venner før den tiden. Men jeg er så heldig, jeg skulle rett inn. Og så fant vi ut, ja, vi må treffes igjen. Og det gjorde vi til de grader. Vi kom opp til to ganger i uke ut og spise. Vi har vært i Oslo, vi har vært på så mye at det er så kjekt. Så dør jo Ingrid da, og det var jo forferdelig tap og en sorg for oss. Og da sier Berit at det kan jo være meg og deg, Karin, men vi tar med noen andre også. Ja, og så inviterte vi Asja til å være med oss, og så inviterte vi fru Lund, altså Elisabeth, og så inviterte vi Bertinnen av Rigmor. Og vi har det så kjekt, og jeg sier bare det, jeg kan bare si det med ett ord, glede, som er noe av det viktigste på jord. Berit, hvis du skal beskrive disse her, ja nå, fire venninnene dine her, hva vil du si? Ja, det er jo ikke veldig lett å si litt om deg. Men Elisabeth, hun er jo et fyrverkeri når det gjelder om å ordlegge seg med dikt og skikkelig og huvuddype, det vil jeg si. Fargerike damer med hatter på hodet, antrekk til alle anledninger, treffes til lunsj og selskaper, praten går livlig. Asja er hun den mest pratsomme av oss, det ser du jo. Så henne klarer vi nesten ikke å få til å tie stille, så hun er herlig. Henne har jeg kjent så lenge, så det tåler hun. Ja, hun. Vet du hva? Det er sånne kvaliteter at det er vanskelig å få det i 2-3 ord. Rigmor, ja, henne har jeg kjent så lenge. Og vet du hva? Meg og Rigmor forelsker en ting, og vet du hva det er? Symaskinen. Det er helt vidunderlig. Det bare sier jeg. Karin er et fyrverkeri. Hun setter oss jo i brand, alle mann. Ja, jeg får henne til og med meg på møter, så hun begynner å komme seg hun nå. Ja. Nå håper jeg dere virkelig er sultne, for Elisabeth på Nilsenstune, hun har hatt et travelt for å få dette ferdig til oss i kveld, i dag. Oi. Det, ja da. Du har altså ikke lagt det i kanapéene selv? Nei, det skal jeg ikke skryte av. Dette er Nilsenstune som leverer. Altså. Ja. Jeg tenkte at det var litt mer uformelt i stedet for å dekke på og sitte til et langt rom med gaffene. Dette er jeg. Ja. Vi tar på skjetten vår, så setter vi oss bort. Ja. Så gøy. Ja. Maten, Elisabeth, er den var sånn viktige på disse her klubbekveldene dere? Enkelte kvelder er han det, men det viktigste er å treffes. Og det er veldig røse damer. Dronninger er jo den sterkeste brikken i sjakken. Så det viktigste er å ha den gleden, og så treffes og ha det gøy å snakke sammen. Men det er litt sånn halvfrekke tone dere imellom. Det er mye som snakker om, har du slanket deg siden sist? Har du lagt på deg? Og dere er rett frem? Vi er veldig rett frem og ærlige. Men det tåler vi. Vi har en veldig god humor. Må jeg si? Asger, de fleste forbinder vel deg med Hauge konfeksjon i gamle dager. Men disse damene her, hadde de funket som ansatt her borte i City? Jeg vet ikke helt. Men, det kan bli godt opplært det. Men hva får du ut av disse kveldene når dere samles? Jeg synes bare det er så koselig å være i lag med dem. Det er humør fra de kommer inn dørene til de går. Ja. Du har gledet deg siden i dag med oss du nå. Ja, og vel så det. Og jeg er gjengens faste sjåfør. Så kan du... Så det kan de sola på, altså? Ja da, det kan de. Liten kaffe... Ja, kaffe vil jeg gjerne ha. Det er noen freske damer, dette her. Ja da, de er trivelige damer. Det skaper veldig stemning rundt seg. Jeg merker du at Rigmor har fått funnet ungdommen på ny etter å truffe disse damene? Ja, du gleder seg veldig til dette opplegget hver gang. Gleder deg litt, du også, Ring?
Ja, det går bra. Jeg er sånn servitør jeg da, og åpner champagne for dem. Ja, det er flinke, Berit. Veldig, dette kan Svein altså, så det er beskjedenhet det. Dette kan Svein, alltid fulle glass og fulle kopper. Karin, dere slår meg, dere venninnene, som noen skikkelig livsnytere. Ja, jeg vil også absolutt si det, vi er livsnytere. Og jeg tror det også har med alder å gjøre. Altså, til eldre du blir, til tryggere blir du på deg selv. Jeg kan nesten på å si, så de sier på Høgdus, at vi driter ikke andre syns om oss. Og det syns jeg at jeg har blitt ganske god på selv også. For liksom før var det sånn, du må ikke ha sånt, du må ikke ha sånt, hva syns andre om deg? Og så er det at de får jo syns hva de vil. Bare ikke gjøre andre vondt, så kan man gjøre hva man vil, sier jeg. Og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Så det er det så kjekt med å bli eldre, det er at det, som sagt, du nyter livet på en helt annen måte. Og det er herligt. Før måtte jeg stå opp klokka 7, for det måtte alle gjøre, sant vel? Nå kan jeg ligge og sove til klokka 12, og jeg skjemmer ikke av å si det en gang. Det var ikke noe pling i deg, men hør ikke, mor. Kanapéen og alt var alldeles nylig, men du sa en overraskelse, så nå klarer ikke vi å holde oss lenger, hvis det er i orden for det. Kom igjen. Kan du hete det? Ja. Jeg går bort, de står der borte. Åh. Oh. Tror du dine marsjer da, at du kommer først? Gosh. Ja, ja, dette har jeg ikke... Ja, vi er jo så skremmer deg på litt grann her da. Ja. Herlig, Alanna. Og jeg har hatt det så kjekt i disse koronatider, så måtte jeg jo finne på noe. Og så, når dere er så givende selv, så tenkte jeg at det... Herlighet! Ja. Få se deg, Alanna! Vær så god! Det er de som jeg sier det. Ja, har du hatt bilder av den da, så malte du det? Jeg fant bilder på Facebook selvfølgelig, så bruker han litt av hvert Facebook. Har du sett? Asje, jeg må få høre, hva synes du selv, Asje? Jeg synes det var fantastisk likt. Det er rått, altså. Ja, se deg uga, det er akkurat sånn som det henger. Men du har lagt til alle da? Ja, nå skal vi se. Berit. Vet du hva? Jeg synes det ligner på meg. Jeg har til og med fått juvelen hennes med. Gud, ja, vær så god. Rigmor! Fantastisk. Ja. Hvordan får du dette til? Ja, det er godt at jeg ikke har skremt. Krøllene ligger den veien, rette veien, ser du? Hvor skal du henge det opp, henne, Berit? Hæ? Hvor skal du henge det opp? Ja, det kan du spørre om i stua. Nei, Rigmor. Jeg må da. Rigmor. Gud, det må du få. Ja. Ja. Det må du få. Vi må da til høyre der forresten, okay. Rigmor. Det er Inger Elise Kolstø, og hun er dessverre hos barnebarn i Trondheim, dessverre for oss da. Konglinga, hun var like jo. Hun er jo like seg. Og så var det det at jeg hadde det fotografiet som så ut til den siden. Og så måtte jeg rette øynene, for jeg ville jo at de skulle se på oss. Og du jukser litt av og til, jo. Sånn at det samme... Ja, jukser masse, god og visst. Ok, vi må ta de andre ord her. Ja. To igjen. Elisabeth. Ja? Nå må du komme. Se deg. Hjelp meg, altså. Vær så god. Øredobben er så fine, og skogen og perlene. Grønt blir jo komplett erfarme. Ja, kjempefornøyd. Før og etter. Ja, da er det ett igjen. Det er ikke så spennende hvem det er etter, kanskje? Nei, sist men ikke minst. Det er Karin. Ja, du er sånn en gledespreder, og bare av å se deg så blir vi i godt humør. Og det håper jeg at jeg har funnet. Og du har fått med alle krønne nok. Ja, men det var kjekt. Ja, det måtte du ha. Åh, snille går jeg mot. Tusen, tusen takk. Gleden på min side. Dette har jeg hatt det så kjekt med. Du er så flink. Jeg kan ikke ord. Ja, takk skal du ha. Mens vi står her, Rigmor, ta frem det lagbildet du har på gulvet der. Ja. Der var det jo enda flere damer. Ja, her er det mange damer. Og det var det første selskapet jeg var med i denne gjengen. Og det ble litt fort, men Karen hun vil ha det med en eneste gang, så jeg fikk ikke gjort det ferdigt. Men det holder, de kjenner seg igjen. Veldig kjekke hobby. Helt fantastisk. Ja, de fikk seg altså en fantastisk overraskelse. De fire dronningene som var på offisielt besøk på Solheim.
Det skulle imidlertid vise seg at det var flere som skulle få seg en overraskelse. For plutselig grabba Berit Åse tak i mobilen min og insisterte på å få foreviga et eller annet. Men det er Knut at nå har jeg skremt alle de andre. Og jeg ener ikke verre på det enn at jeg skremmer deg og jeg. Oi! Nei! Nei, nå tok du meg på sengen. Det ligner jo. Ja, det var jo fantastisk. Får du med dette, Berit? Er du som er fotograf nå? Jeg trykte på den. Ja. Tusen takk, Rigmor. Vær så god. Gleden på min side. Jeg har koset meg voldsomt. Jeg blir på en måte prøvemedlem i dronningklubben jeg nå, Rigmor. Og vel så det, far. Du blir dronningklubbens høye beskytter. Ja, så fast. Yes!